Og nå har vi fått besøk av en ny gjest her i studio. Du har vel ikke vært her før. Nei. Paul Kjelsås, hjertelig velkommen til deg. Tusen takk. Vi skal kalle deg evangelist, kanskje? Passer det? Ja. Du, det passer i grunn best med en Guds tjener. Ja. Og betjener mennesker. Ja. Det er det jeg gjør. Og en av årsakene til at du er her i dag, det er jo det at du nylig har vært i Uganda, og du har vært der en stund, men også nylig så har du vært og begynt å bygge opp et arbeid, og du, til og med er du gift med en jente fra Uganda? Ja, det er jeg. Ja. Jeg er gift med Maureen, ja. En herlig, sterk troende dame, veldig sterk i tro. Ja. Mm. Og Gud har ført oss i sammen, og det har vært helt utrolig. Ja. Hvordan var du møtte henne da? Vi ble kjent via nett, ja. Og begynte, begge to hadde et sånn brennende ønske for å tjene Gud, og hjelpe de som har det verst. Ja. Ja. Og det var i grunn sånn vi kom i kontakt, og Jeg ble spurt om å be for noen som hun var på besøk og som var syke. Mm. Det var malaria. Jeg så den mora. Hun var så syk at jeg trodde det at hun kanskje kom til å dø. Yeah. Så jeg ba hun om, jeg tørte ikke gamle på, så bare be og så sier, så gå tilbake. Jeg sa, kanskje du tar henne på sykehus og skal jeg sende penger til deg. Yeah. Ja. Så det var jo som den barmhjertige samaritan det. Ja, men vi må det, vi må det. Og det er liksom sånne ting som har betydt mye, veldig mye for meg. Det er det med å ha medfølelse med mennesker. Og hjelpe deg som har det vanskelig. Det har betydt utrolig mye for meg. Mm. Ja. Og så sammen med din kone så har du begynt å bygge opp et arbeid i Uganda der dere også hjelper noen av de fattigste og svakeste. Ja. Vi har, det som vi har gjort her i Norge, det er at vi har kontaktet folk gjennom Facebook og spør om det er noen som har klær. Og det har det var uendelig med folk som bare heiv seg på og begynte å si, jeg har klær, jeg har klær, jeg har klær. Og det ble sånn at det ble faktisk litt mye til å ta med. For det koster å bringe dem med, men kom der med store søppelsekker fulle med klær. Så da vi hadde vel klær til, på hvert hus, så hadde vi vel til en 300-400 unger. Og det var utrolig, ja. Og spennende å få se hvordan de ble kledd opp og sånn. Mm. Ja. Hvordan har det vært å se denne fattigdommen i Uganda? Du er jo oppvokst her i rike Norge, og hva har det gjort med deg å få se hvordan nøden kan være? Det er sånn at du gråter inni deg, det liksom, det knuser deg helt, og så ser det. Det er ikke noen måte som det at når du har tatt imot Gud, så du kan ikke se på det uten å gjøre noe. Du er bare nødt til å gjøre noe med det. Mm. Ja. Ja. Har du alltid vært en kristen? Vil du fortelle litt om din bakgrunn? Ja. Som liten så var det veldig greit. Ja. Jeg gikk på søndagsskole. Ja. Men etter hvert så gikk det jo, jeg tror egentlig det når det begynte å gå litt sånn skjeis, det var når jeg sluttet på ungdomsskole og bytta omgangskrets. Så kom vi inn i et nytt miljø, og det var bare noen få jeg kjente der, og de var kanskje ikke av de som mamma og pappa helst ville at jeg skulle gå sammen med, og hadde veldig mye advarsel, men jeg visste jo alt så mye bedre. Ja. Og det gikk som det måtte gå, når ikke vi hører på de som egentlig vet bedre. Så ble det mye gale ting. Det var ikke så veldig mye galt som ikke ble gjort. Ja. Okay. Ja. Og det igjen førte inn i forhold, i ekteskap som gikk over styr. Det mistet alt eide, ikke bare en gang, ikke bare to ganger, men tre ganger. Mm. Ja. Og rundt forbi i verden, den siste gangen, når jeg mistet alt, da mistet jeg virkelig alt. For da var det til og med det som jeg gikk og sto i. Sko, klær, alt var en... Så kunne det skje at du... I et land som Norge opplever at du mister alt? Her i Norge så var det jo gjennom skilsmisse. Mm. Ja, så var det veldig beskyttet tidligere at kvinnene fikk så seg alt, og så fikk de hjelp av staten til det, og i den tiden så var det veldig vanskelig. Etter en stund så valgte jeg rett og slett
da jeg ble leie, og jeg orket ikke kjempe lenger, for jeg kunne ikke overleve på det jeg hadde, så valgte jeg bare rett og slett å flytte ut av Norge. Og det vet jeg det mange andre som har gjort. Og ja. Kom de, og kommer inn. Hvor henne flytter du da? Jeg var i Kanada. Ja. Ja. Kommer inn i nye ting, og det går galt igjen. Mm. Så reiste jeg, var i Florida en stund. Det er jo en veldig flott stat, der har jeg vært selv mange ganger. Ja, det er nydelig, nydelig. Ja. Godt og varmt. Og. Det er ikke så veldig koselig å være i orkantida da, men... Nei, sikkert ikke. Nei, men det er også å være over i Skottland en stund, tilbake til Kanada. For da, jeg gikk og ventet på en jobb som skulle skje på noen øyer nede i Stillehavet. Og, men mens jeg var i Skottland, alt gikk jo rett mot avgrunnen for meg. Ja. Det gikk jo bare galere og galere, synes jeg. Men ja. Så var det den her ene ting som jeg skulle til, som det var det siste det skulle da være, og så skulle jeg få 6 måneder og 6 måneder hjemme. Mm. Men mens jeg var i Skottland, så ble jeg stoppet på gata. Og det var litt merkelig, for det, det er ikke noe som jeg egentlig tror på det de forkynner. Men det var mormonere. Ja. De fikk stoppet meg nok til at jeg begynte å tenke litt. Men det var ikke nok til å få meg til å gi meg over til Gud. Nei, og mormonerne forkynner jo noe ja. Et falskt evangelium også. Ja, så ja. Det var derfor, men det var nok til å få meg til å stoppe og begynne å tenke. Så skjedde det fremdeles i noe. Jeg kom ned til Vanuatu, jeg vet ikke om du har hørt om det. Noen øygruppe i Stillehavet, sør i Stillehavet. Stemmer det. Og der skulle jeg bli med og reparere på både for myndighetene, lasteskip, og reparere de og vedlikeholde de. Mens jeg er der, så blir det arrangert nevøen til statsministeren der, får penger, får passet mitt og skal ordne alt sånn at, vi får, sånn at jeg får opphold og arbeidstillatelse og det. Ja. Det jeg ikke vet er at han tar pengene og bruker de, kjøper seg en bil, og passet mitt ligger der og bygger opp gjeld. Og så viser det seg at myndighetene har jo ikke de pengene de skal ha. Så de som brakte meg ned, de trakk seg ut av hele greia, så ble jeg sittende der. Og da kom jeg i den situasjonen at jeg hadde ikke noe plass å bo lenger. Jeg hadde ikke penger. Mm. Alt jeg hadde forsvant. Mm. Så når jeg da endelig, det var noen klær som lå igjen etter noen, som jeg brukte, som var alt for stor til meg. På en stund, så et par-tre måneder, så levde jeg på kokosnøtter og grapefrukt. Kokosnøtter og grapefrukt? Ja. Av og til så var det... Du var nesten sånn en bortkomne sønn som måtte spise med grisene. Ja, akkurat. Og oppi alt det her, så hadde hun selvfølgelig kommet opp i et nytt forhold, for hun er en kjærest. Mm. Og da leve i den elendigheten, med ingenting å spise. Det var en og annen gang at jeg fikk tag i en sånn pakke med hurtignudler. Ja. Ja, og den var med 2 voksne og 1 barn som skulle dele, så de måtte spise ut med noen blader og litt sånn forskjellige. Og det her har ikke kommet av det. Nei. Uffa meg. Nei, men det er godt å se at ja. Du har det bedre i dag. Ja. Vi skal høre hvordan den veien gikk til at du ble frelst og sånn. Men først så skal vi ta en liten, høre en liten sang, eller en liten sang, det skal være en sang med lovsangeren Anders Skarpsno. Og det er Jesus, du fortjener alt. Ja, nydelig lovsang der med Anders Skarpsno og Marie Hognestad. Jesus, du fortjener alt. Og det kan du også vitne i livet ditt om at du har opplevd, ikke sant? Vi var jo, før pausen, så var vi jo inne på hvor du var på det
det laveste i livet. Du hadde mistet alt, du var knust, du var lurt. Ja. Hva skjedde videre? Det var, det skulle være en konferanse, og hun, kjæresten min, hun skulle være med der på lovsang. Så ble jeg spurt om å være med og brette noen sånn flyveblad og noe sånt, og så være med og dele ut. Og så ble jeg spurt, du vil ikke være med du da? Ja, sa jeg, kan du godt det. Og det var en utendørs konferanse som gikk over 3 dager. Og første kvelden, det var veldig mye flotte taler og sånn, men det var en liten fyr fra Papua New Guinea som kom opp der og talte. Og jeg satt langt ut i siden og langt bak. Og hvert eneste ord som han sa, det bare trengte inn i meg. Men jeg tørte liksom ikke gi meg. Den konferansen den hette Are You Ready? Ja. Hvis Jesus kommer nå, det, vil du være klar? Vil du være klar til å gå med ham hvis han hadde kommet i dag? Og alltid mens han sa nei, jeg er ikke det. Men jeg tørte, for jeg skjønte det at dette er en sjanse som du kan gi meg nå, men da må jeg gjøre det her riktig. Da kan det ikke være at jeg skal bare si ja, og så se hvordan det går. Da må jeg gi alt. Så var det det, tørre det nå. Jeg kom tilbake neste dag. Samme ting, 3. kvelden, siste kvelden. Da løp jeg opp til, foten opp der, mens han var på vei ned og sa, jeg må bli døpt, sa jeg. Jeg må bli døpt. Jeg må gi mitt liv til Jesus. Så jeg avtalte skulle døpes neste dag og sånn, men så plutselig så hørte hun en skare av folk som løp gjennom som en lang orm inn i menneskemengder der, og hørte vi drope på Paul. Og så gikk jeg modig og spurte hva, du må komme, vi skal ned, du skal døpes. Ja. Så i havna der, i Port Vila, Vanuatu, der ble jeg døpt 16. mai 2010. Mm. Og da var det ikke lenge etterpå det, så i menigheten som hadde holdt det her, så ble jeg tatt inn der, og de bar for meg. Og jeg ble fylt av den hellige ånd. Og det var ikke noen tvil, det var en følelse jeg aldri har opplevd. Jeg merket det ikke selv overgang, det jeg begynte å be i tunger, uten. Det var ikke noe som, det kom bare av seg selv. Ja. Og så begynte jeg ble spurt, kan du be for meg og sånt, det er så mirakler og helt utrolige ting, og jeg var liksom, kan det være tilfelle? Så begynte jo andre litt verre ting, og det var når de begynte å bruke svart magi mot meg. Det var ingen som hadde lært meg noen ting. Så når du ble frelst, så ja. Opplevde du at du da fikk du ny motstand, og folk ja. Som begynte å forvanne seg og sånt? De sa det var de her, han som hadde stjålet pengene, og så var det noen andre som var involvert i det her. Mm. De sa det var de som gjorde det, og det begynte å skje merkelige ting, og det var sånn, der som jeg var, det var det veldig, veldig ekkelt, og det var liksom, du kunne føle det var noe som, noe rart, og det var ikke noen som hadde sagt noe, det var mest som sa det var noe som var merkelig. Ja. Det var ting som, på et skråtag, så det er greit når ting ruller nedover, men det begynner å rulle oppover, det er ikke så veldig mange ting som ruller galt oppover. For meg. Og det var ting du kunne føle, gikk inn i huset der, så kunne jeg føle det var som en ishand som holdt på ryggen, snudde meg rundt, det var ingen der. Men det var liksom, det var der, om igjen. Så da kjente du åndskreftene som kom imot deg? Ja. Og det eneste, jeg visste ikke, og jeg skulle gjøre det, var jo ingen som hadde lært meg noe sånt i det hele tatt. Så jeg greide bare Bibelen ned, og så gikk jeg der og tviholdt i den. Det var tryggheten min, og så gikk jeg der og befalte det her å forsvinne i Jesu navn. Ja. Og det forsvant. Ja. Det var så utrolig å oppleve, for det ble så sterkt for meg. Jeg hadde jo ingen til å vise meg sånne ting. Nei. Det å be for folk, det eneste jeg hadde sagt, du må be til tunger, du må be til tunger, det er bare da de kan bli helbredet. Det gjorde jeg, og så jeg helbredelsen det. Og det var så utrolig sterkt. Først så var det må være tilfeldig. For det var snakk om smerter, du kan ikke se smerter. Andre gang det skjedde, så kan det være, men så ble jeg spurt, kan du be for tanta mi? Hun har... Skal vi se litt bilder kanskje over de... Du har jo, jeg har ikke noen bilder for det. Du har jo med litt bilder for at du har virket masse med forbønn og... Ja, det kan vi velge. Nede i Afrika. Har vi noe sånt? Har vi noen bilder? Ja. Ja, der kan vi se her.
Det fra Bucomero. Ja. Der var vi ute, og det var på en firedags, ja, et firedags seminar. Det deg og din kone som ja, står her? Ja, det kona mi der, Maureen. Og vi har, på den plassen der, så var det flere menigheter som ble samlet. Og det var ledere og sånne som møtte der, og der gikk det, ja, vi hadde noen andre av meg som var involvert i det. Det gikk på, det var veldig mye på det med omvendelse. Ja. Det gikk på det med forbønn, og det og hvem som kan be at det her er liksom, det kan egentlig... Og her står dere med en hel gjeng med barn. Ja. Det er den delen der som der vi har med tøy, klærne, ned til. Så disse klærne som de går med, det er sånn som kommer fra... Det er kommet fra her fra Norge. Ja. Ja. Fantastisk. Og det er jo helt utrolig å se alle de giverne. Og dere også. Den familien der var litt spesielt, det var nydelig, for hun kona der, ja. hun sa nei til mannen, han ville ha henne med i svart magi, ja. For det var penger i det. Hun sa nei, hun hadde gitt livet sitt til Jesus, og det kunne hun jo være med på. Og hun var redd, og vi var der og ba for henne og for ungene hos sine, for beskyttelse. Her sitter du sammen med en mann? Mhm. Han, kona hans var borte. Hun hadde blitt bedt for av noen. Hun hadde psykiske plager og hadde fått beskjed om at nå kan du slutte med medisiner. Hun forsvant. Forsvant, og det gikk veldig galt med henne. Så de ungene, de kledde meg opp. Vi ba for, jeg fikk be for han mannen. Og kona mi har vært ute der etterpå hos deg. Det vi ba for var fullstendig gjenopprettelse av familien. At kona skulle bli frisk, komme tilbake og en gjenopprettelse. Hun er tilbake. Halleluja. Og her står, legger du henne på noen også. Ja. Og hun her, hun, det var ikke sykdom. Det var rett og slett en sånn ting med livet. Der hun hadde ikke noen måte, for mannen hadde reist fra, og hun hadde ingen måte å forsørge ungene på. Hun har nå en liten business for seg selv, og selger brukte klær og sånn. Og tjener til livets opphold. Så herlig. Ja. Ja. Nydelig. Ja, det er fantastisk. Og her også er det noen som er bedre for barn og voksne. Og. Ja, det er inne av det vi må gå nå. Der er det den gjengen der, hele gjengen der står og venter på å bli bedt for unntatt de få som sa der nede. Men ellers så står de alle sammen. Det er helt utrolig hvor mange der som kommer opp til forbønn. Og det er alt mulig. Det er fra sykdommer til vanlige ting, og når de her små kommer og sier, kan du be for pappa så han tjener mye penger? Ja, for de ser at bønn virker. Ja, det gjør det. Ja, men det er fantastisk, og det skal vi få høre mer om. Dette er jo veldig spennende. Men vi må også få høre litt musikk, og nå skal vi få The Taylors med We Are Not Ashamed. Proclaim it every day, shouting from the mountain that Jesus is the way. He gave the commission, and now it's up to you and me. It's time to declare it. Somebody needs to share it, or is the truth that can save?
Vi skammer oss slett ikke over evangeliet, og det kan jo gjesten vår her I studio, Paul Kjelsås, også skrive under på. Ja. Og du så opplever det at Jesus tok deg fra det mørkeste mørket og inn I et rikt liv der du opplever masse spennende for å hjelpe andre. Du også, ja. Kan du skrive under på det? Det kan jeg virkelig skrive under på, ja. Ja. Veldig, veldig sterkt. Det liksom alt som han har brakt meg inn I, det var noe som jeg aldri kunne forestille meg det hele tatt. Den som har vært så langt ned og så gjort alt galt. Og så var det en stund etterpå som du går og tenker på det, du skammer deg over det du har gjort og det der. Og det jo bare en som tjener på det. Men når du da kommer for det, og sterk du blir, når det at, ja men jeg har tatt det for deg. Jeg har tatt alt sammen. Og det har du fått, gi videre til... Ja. Til andre som trenger det. Ja. Det det som drivkraften nå til å, ja. Å hjelpe de fattige. Det liksom... Det flere sånne av de her... Mange sånne skriftsteder, du skal plukke ut skriftsteder som betyr veldig mye for deg. Mm. Så må jeg jo si det at Matteus 25, så det vers 35-40, der det står om at for jeg var sulten, og der ga meg mat, og alt det. Og det der gjorde mot det minste av mine, det gjorde jeg mot meg. Det har betydt utrolig mye for meg. Det også jo I Jakob 2, eller vers 15 og 16, når det ble fortalt om at vi skal ikke... Det må jeg slå opp. Kanskje vi kan også få se litt bilder av det arbeidet som skjer, som du holder på med nede I Uganda. Vi ser jo at det veldig fattigslige forhold, og det ikke sånne hus som vi bygger her. Men det frodigt og fint, og et herlig land, sånn sett. Det veldig frodig. Det faktisk det vel det frodigste landet I Afrika. Mm. Og det rett under ekvator. Ja. Det varmt, men det fuktig. Ja. Så det ikke sånn, det ikke sånn veldig uendelig varmt. I, det litt grad. Behagelig. Mm. Ja, det gjør det, altså. Ja. Det gjør det. Det her på en skole, det jo de Luvero. Ja. Det en skole der som vi besøkte. Det inne I kjerka som ligger med skolen. Det det en dame som driver det her. Hun sier det at det ikke engang halvparten av elevene som de får inn skolepenger for. Mm. Og hun har en plass med over 500 elever. Ja. Ja, på denne plassen. Og det flere skolebygder, og alle sammen blir bare drevet av veldedigheten. Og dette bygget her, det ser ikke ut som et skolebygg, men... Det klasserom. Ja. Og det faktisk ikke så galt. Det har tak og gir skygge og sånn, men det blåser litt igjen hvis det regner og sånn da. Det det jo. Ja. Det ikke akkurat noe vi kan sammenligne med der som vi sender våre unger her I Norge. Hvorfor ikke det hadde holdt mål her? Nei. Nei, så det... Men det veldig... Ja, har du funnet fram det bibelverset her som du snakket om? Ja, det var... Altså, Jakobs 2... Vers 15 og 16. Hvis en bror eller en søster naken og mangler mat for dagen, og en av dere sier til dem, gå I fred, varm dere og mett dere, men ikke gir dem det kroppen trenger, hvilken nytte blir det da? Så det jo bare det at vi nødt til å gjøre noe. Vi kan ikke nå bare si, gå I fred, gå med Gud. Ja. Du nødt til å gjøre noe. Du må bli presset. Det skal være sånn I det at du vet at det din jobb. Og gjør det, sørge for det. Har du muligheten, så må du. Ja. Ja. Mm. Så de to der, de har vært det som har vært drivkraften til å få med til, og kona mi til å drive med det som vi gjør. Mm. Ja, det gjør det. Og så det en ting til, og det jo det med I Markus 16. Rett I forbindelse med misjonsbefalinger. Det sier at disse tegn skal følge deg som tror. Mm. Ja, det har jo vært veldig
betydde veldig mye for meg. Ja. Fordi at det der med at de skal legge hender på de syke, og de skal bli helbredet. Ja. Kanskje vi kan se litt bilder av det, at du er og ber for folk? Ja. Ja. Det fra skolen igjen, ja. Der de får klær. Ja. Og der så du de kledd opp, alle ungene, med klær her fra Norge. Ja. Og de er så fornøyde at... Fantastisk. Ja. Jeg har en liten film der de hopper og danser og jubler, men det kan vi ikke vise. Ja. Jeg var jo der ute i samme område som skolen. Der får du se hun jenta der med den lille på ryggen. Mm. Bor på utsida av det huset der de har bygd av kumøkk og ståltak. Og de har ikke akkurat så mye klær på seg? Nei, de har ikke det. Du ser det er litt levnet her og der og sånn. Så når vi hadde med oss klær, så er det et bilde til, tror jeg. Vi får se neste bilde nå, så kan vi kanskje se henne med klær der. Det har vi fått på de klær, ja. Fantastisk. Ja. Og der ligger de andre fillene på bakken. Ja, ja. Så herlig. Ja. Ja, hva gjør det med deg å se at du får hjelpe folk med smått og stort? Du, det gir sånn uendelig stor glede. Jeg sier det at det har gitt livet en helt ny mening. Mm-hmm. Det er liksom, du skjønner det, og livet er for. Det er ikke for hvor mye vi kan få til oss selv, det er mye vi kan gi. Ja. Da er jeg så uendelig sterkt det. Fantastisk. Og vi skal snakke litt mer med deg faktisk, men først nå så skal vi høre Jag håller hans hånd med Irene Lundblad. Ett liv som ett enda liv, så fyllt av frågor och förväntan. En tid fast en så kort, en ständig kretsgång, ständig längtan. Mitt liv blir ingenting om inte Jesus är min Herre. Jag väljer Jesu väg. Storm och vindar är så svåra. Jag säger Jesus allt. Han vet problemen som är våra. Försöka vandra själv, det vore fel. Det kan ej lyckas. Jag väljer Jesu väg. Jag håller hans hand. Vad är ett liv? Några få år. En krokig väg. Stenig och svår. Jesus är med. Under min färd. Der. Og ja, vi snakket med Paul Kjelsås som er blitt misjonær, får vi si, i Uganda og opplever veldig mange spennende ting. Og nå har vi har jo sett litt bilder av forholdene der, og vi så noen som har fått klær, og litt tidligere så vi også at du bar for noen, og så videre. Mm. Men du opplever veldig mange spennende ting. Fortell litt hva du ser skje der nede. Det som jeg ser skjer der nede, det er at det er utrolig mye folk som er bonde av åndskrefter, de driver med svart magi, de driver med djeveldyrkelse, og så kommer de i kirke. Der er splittelser i kirken, de kommer inn i menigheter for å spre kaos og splittelse.
Og det ikke alle som skjønner helt det der, men vi opplevde selv det. Og det noe skulle innsettes, det fikk vi høre etterpå. Det er veldig sterke krefter. Vi var der og forkynte. Og ble bedt, for det, vi ba for noe, så var det en som kom der. Han ville gjerne være tettere på Gud. Et tettere forhold med Gud, og så var det noe som fortalte meg om han hadde, døpt seg, om han hadde gitt seg over til, Gud. Nei, det hadde han ikke. Så spurte vi da, men det viste seg at det var flere da, som ikke var døpt, og så spurte vi om han hadde tenkt å gjøre det, og han pastor i den menigheten. Så han sa han trengte hjelp, for han visste ikke hvordan. Mm. Og vi gikk da, vi ba for det her, etter møtet, og så kontaktet han, det skulle komme et team neste helg, neste søndag, for vi tenkte vi kunne få det til på en lørdag. Så spurte han om vi kunne komme. Han ringte oss og sa, kan jeg komme allikevel? De har kanselert, de kan ikke komme. For en grunn. Ok, skulle vi komme tilbake neste søndag, så ble det dåp. Under den dåpen så skjedde det veldig mye sterke reaksjoner. Det var manifestasjoner som skjedde med en gang folk kom opp av vannet, på flere. Den verste kom ut av vannet som en prosjektil. Vi var 6 voksne for å holde henne nære og be for henne. Og vi ba for henne i 4,5 timer før det at hun var fri. Og da var hun helt fri. Og da kom det fram at hun var senter for å skape sånn kaos og splittelse i menigheten for å ødelegge menigheten. Og det innrømte hun og fortalte at det var det hun var sendt for. Men det budskapet som hadde kommet, ja, det er den plassen der vi var på. Vi kunne ikke se hvordan det var, så vi måtte bare gå ut og føle seg fram på bonden, og langt ut vi kunne gå. Ja, trygt å bli døpt der, eller gå med den krokodille og ta en tygg. Vi sa det at du håper det er krokodillefritt i hvert fall. Men, så der hadde vi 12 stykker som kom for å bli døpt. Vi reiste ut med en Toyota Hiace med plass til 15 stykker, og vi var 30 stykker i den Toyota Hiacen. Oi, det hadde ikke gått igjennom i Norge. Nei, det hadde vi ikke. Men det var utrolig spennende, og på den broa som var der, der stoppet en politibil, og der sa de med rifler og sånn. Vi visste jo ikke om vi skulle gjøre for noe. Jeg stod og kikket på og lurte, for de kan være veldig korrupt, og du vet ikke om de plutselig tar det, og så må du betale masse penger for omfri, selv om de ikke har gjort noe. Men jeg kikket på dem, og så vinket jeg til dem, og så sa jeg at, hei, hvis det er noen av dere nå som ikke er døpt, sa jeg, så må dere komme, så skal vi ta det og døpe dem en gang. Og så kikket de, så begynte de å flire, og så plutselig så var en som vinket inn i bilen. Kom du, sa jeg, kom, så skal vi få døpt dem en gang. For da kjørte de bare så lo. Vi så de etterpå, vi passerte de og kjente de oss igjen, og bare vinket og smilte. Så det var, men det var veldig sterkt hele den dagen der. Og der er det utfrielse, der er det noen som har kommet. Er det du som sitter der og ber? Ja. Ja. Og jeg lurer på om, ja, kona mi står oppe der med ryggen til, med hun, og holder på å bære for henne. Ja. Rett etter dåp, så kan du få sterke reaksjoner, og da må du, hvis du får tatt dem en gang, så slipper de med, de blir frie. Ja. Ja. Og det fikk vi se på så mange der, og det var veldig godt å se så mange mennesker. Det er en velsignelse å få lov å være der. Det er da, det har vi tilbake på den skolen igjen, ja. Det er på den skolen der, så forkynte kona mi Maureen til dem, til alle de her ungene. Ja. Og du kan se, det er noen stykker der. Men det var 53 av de ungene som sa at de ville ha Jesus i sitt liv den dagen. Ja. Det var utrolig. Det er bare en stor takk. Ja. Så det som du sa, han fortjener alt. Ja. Mm. All ære til han. Ja. Det er så stort å få lov å være med på. Det er det. Mm. Ja. Og nå håper jeg bare at vi kan fortsette med det. Jeg har håpet at vi får flere som kan være med og støtte det arbeidet. Vi bor på en veldig enkel måte, så vi holder oss selv med hus og erbetalt reiser og alt sammen selv. Bor du litt i Uganda, eller? Når jeg har vært der nede, jeg var 5 uker nå siste gang. Og da Maureen har leiligheter, og der bor vi, det er et sitterom og et soverom. Og
der er vann, men du må ha det opp i bøtter og sånn, og stå hell over her og sånn. Så det er veldig enkelt. Ja, ja. Ja, så det skal ikke være noe dyrt og fancy. Så du og din kone bor ikke i samme land, egentlig? Nei, inntil hun kommer hit, ja. Så håper jeg det at vi kan tilbringe mer tid sammen, både her, og da gjerne kunne reise litt rundt her i Norge også, og spre mer. Mm. For det at... Det å få se det her og oppleve det, jeg håper at vi kan ta det til Norge også. Det som vi ser der, for å sette mennesker fri. Det er så mange som lider unødvendig her i Norge, som har så mye vondt de bærer på, som kan komme ut. Og det er bare å gi det til han, det er det. Og så da får noen til å be for deg, så kan du bli satt helt fri. For den som sønnen setter fri, han er virkelig fri. Hvis det sitter noen hjemme som føler seg knust, sånn som du var den gangen, ja. Har mistet alt håp, og ikke vet hva de skal gjøre, ja. Vil du lede dem i en frelsesbønn? Du, det kan jeg veldig godt. Tusen takk for at du kom, Per Kjelsås.